Snurr film. Vi lagde 6 filmer til banken. Den startet med BSU. Vi ønsket jo å få presentert tjenestene til banken på en litt kreativ måte, og gjerne bygge en historie rundt tjenestene. Vi følger jo karakteren Ivar gjennom et liv, fra han er singel til han blir far. Hele startet i første filmen med en agurk. Agurkjenta og Ivar. Ivar, det er en person vi har rundt oss, en som vi kjenner. Han skal folk like. Karakteren Ivar er jo en litt sånn vimsete, klumsete type. Og for å underbygge det, så valgte vi å filme det håndholdt. Så det var for å få det litt mer levende. Ja, det kommer nå! Alle scenene filmer vi i forskjellige vinkler. Vi har noen nærbilder og noen viebilder. Og når man klipper det her sammen, så blir det mer driv i det. Skattepenger, baby! For meg som klipper, så er det viktig å finne den rette stemningen for hver enkelt film. Gjennom bruk av musikk. Og lyd. Og klipperytme. Ivar er jo en multikarakter, og vi har jo prøvd å dyrke fram den humoristiske siden ved ham. Den dansen her har vi aldri sett før. Kjør på! Ja, det er bra. Skuespillerne var veldig dyktige. Arthur! Da baller de på seg. Da er det på gang. På gang. På gang! Du må ta vare på dem du er glad i. Ja, han hun i vann. Nå er det jo mamma. Det var kul! Ja, det var kul! Det var gøy å spille inn den skadeforsikring, når man kunne få med barn og nevøen min som spilte han sønnen. Han var jo naturtalent, om jeg får si det, som stolt tante. Slå på TV-en der. Ja, litt mer da. Kom igjen! Men det er veldig morsomt når man jobber med barn, og barna virkelig leverer. Mye mer enn det man kunne forvente.